Disse humoristene når de fokuserer på ulike tidsperioder. Hallo! Gratulerer, jenter! Det var fabelaktig! Hurra! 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 Du er ikke det han sier! Hurra! Hallo! Du, den er så fin den bunnen av deg, da. Takk! Tusen takk! Du, i like måte, men du har den ny? Ja, den er ny. Du er veldig fine, de broderiene. Ikke sant? Ja. Hvor er den egentlig fra? Karibien. Eller, den er jo ikke fra Karibien. Jeg fikk en sitt på Karibien når vi var der nede på ferie. Altså, jeg har ikke råd til å sy meg bunnen av deg hjemme i Norge, altså. Nei, det skjønner jeg, herregud. 20-30 000 hvis man skal få seg en bunnen. Veldig fine, de rosene. Men hva slags roser er det egentlig, da? Altså, jeg vet ikke at det er noen sånne lokale blomster de har der nede på Jamaica, tror jeg. Fordi jeg bare viste tegningen, og så bare improviserte det, ikke sant, ut fra det. Men du, skal vi godt ha tatt oss en is, eller? Ja, ja. Kanskje du kan si det eneste jeg ikke er så fornøyd med, er at jeg skrev navnet på Systø og sånn innmari stort bakhånd, liksom. Ja, ja, men det er... Fy for en bunad! Takk! Menn har jo prøvd å skyve kvinner under tepp i alle år. Men det går jo ikke. Vi tyter jo frem allikevel. Og så ta for eksempel steinalderen, da. Og steinalderens eneste kjent